Jeg får at greie sin tilfra hvordan landstyret arbeider vi heimsmålene som at skra hendene morgen. Vi arbeider løgmaskrivstående som deltarskjører, og en av oppgavene i løgtene at samskipa arbeid i en embassbalse som arbeider vi heimsmålene. Så det et arbeid som ferdig i gang. Det så at heimsmålene, det burde heimsmålene, her var sin bakgrund. Fra 2000 til 2015 var Millennium Development Goals sett av bretten. Og de målene fokuserer særlig på at beina borster ringkastet fattigdømme og elendighet. 8 mål i tale, og heimen tok noen tøk og til 90. Flere 100 millioner mennesker blir litt ur fattigt. Så gjerne vi tar over å sette andre mål. Og det er til borardikko heimsmålene. Sustainable Development Goals, ofte stitt SDG. Og det er så at heimen stender for avgjøringen som slugensle at land selv mekner ikke at løse alle avgjøringer. Det er, kan være omfarsvetter til orska, vevlagsøkje og ivgeng og andre økjer. Så avgjøringen store og omfattende. I vil ikke bare male tja, hvis malen om det en bedre heimor for ødel og borer dikkere grunt. Og malene krever jeg tøk eisende tvørster om flokksmørk, til at hendet verket at han skal stretje over flere stjøtner. Hotok blir ofta brukt utan man kanskje huksa sånn om det. Her har vi en kjenta definisjon av borardig menning, og det er såkallet Brundtland-rapporten fra Tjejefors. Her er borardig menning kjellmarka såresnær. Borardig menning er menning som nøkter tørvner tja verandi atterlig utan å sette vanta møllega tja kommandi atterligen at nøkta tarra tørvun. Dette er grunnleggjande i arbeidet. Heimsmålen er å skra vøye om. Du sørste av togindabartalen, for å leite av Google, eller først om i museum kring heimen, sørste av eisene at de er å skra. Og eisene i fargen er det flere og flere som teker malene til sin. Og det er navn som eisene ganger åtta ved at gjerne slugga tema som heter her, og tror han er godt tilfell er at finne. Hestfagnaren er eisen jeg dømme her menningarmalen eller heimsmalen vera sett av skra. Her var fin arbeidsbog til bøttene her tema var heimsmalen. Og vissende av vøkene har man eisen haft heimsmalen som tema, som evne. Og eisen har vi fire tøker som takka borardig tilsyn. Her er et dømme til en borardig fragreng fra Vakka Frost, sunt løv som blei utgiven fyrr og jar. Landstyri hefur tidsje heimsmålene tilsyn. Løgmar seg i en rastan fyrr og jar, som man arbeider for det parstur i alt kjå av samfunnet eier fyrrjar, og samme hot som ånd og lånt, at teka menningarmålene kje este tilsyn, og etter føremunne røyne et røkkateimum. Og teha vid i landstyrun eisne valgt at gjøre. Og det er så at dette et verskattland fyrer alt samfunnet. Landstyret har en tøyende leiklod å sette dagskra, å samskipa og leie. Men det er flere stigen at dette fyrer fram. Alt sjåa, i enstakke landen og eisene i nær omkvøvnen. Øtl må standa sammen og øtlen stigen. Og alle høvdspartene i samfunnet må eisne teka tøk saman. Lande, kommuner, sjølvbåtne fellesskaper og vinnerløyve. Og til eisne tøtninger mykje at legge det da at heimsmålene fra til iverskipet til einstaklingen. Land, kommuner, vinnerløy, sjølvbåtne, familier og einstaklinger. En einstaklinger kan gjøre en mån.
Og i samgångu sjálnum flæri åringar som knytast til flæri av heimsmálnum. Her ein åring som knytst seg til mál nummer 6 som borardig orska. Her stendur, ungkvarvis og nottur verð skulu uppræðfestast til gangsfyrir verandi og komandi attali. Fyrir skal og alvar að setast á að leggja orku og nusslun svo gerast sjálf veitandi við grönari orku. Og við hefum eisne mál 3 her, som gav helsa og velferð, og til helsa nýskipan. Alle borgarar skulle hafa jánbjóðs ekkong til helsutænast. Fyrir að gefa landsins borgarna en trygga og samanhengandi helsutænast vera neyju lúsing gjörð af hvað helsuversi hvað það skal fefna og hvað það skal skipast. Tríða dömi, þið við undurstöðkjörfi og vinn og nýskapan að gera. Eitt vel utbyggt og velvirkandi samfélagskerfi en forstreit fyrir menning og syfnægi. Það skal bera til að byggva einu steg og arbeida erastæðan landnum, eins og það skal bera til að byggva í fyrjun og arbeida utanlands. Og her er sjóðandi Esrautunnelin og Sandeartunnelin som vel, som sett av kynnaran. Her annar komin vel allais. En embassbalkur situr hyggri eftir arbeida við hinsum heimsmálunum og eisen tæmi 193 undumálunum. Vi tar jökninginji deg og eimert eisne hver stjötnara hefur abyrd og hver annar stjötnara hefa samabyrd. Det er et ekkert gjevande arbeid som vi tar jökninun. Og næsta steg er til å leggja sænaste hånd av en støvelysing hver man imun til de imenske høvesmalen og eisne imun til undumalen. Og det er sånn innan smetting som landstyrir gjer. Og atlan er så sættin er gjer enn meira dikka hakkfrøyliga greining så som eisne flere andre land gjer. Her søtja vi en mynd av OECD London. Det er faktisk den nødvendigste tølene som jeg sa, og nett noen. Og fyrir ikke vi her. Og sjåvandet innskjer vi at fyrir skal være vi og i slukken haktølen fyrir man kan samanbyrra og eisne at fokusera betre i sin arbeid. Og søtja her er nek rett. Det er mest at man ikke kommer så lengt. Men det er bender eisne jo at man har sett øyelig høymal da man har sett hansmalen av kynneren. Så dette et ambo som man kan bruka. Hansmalen tøytel først, eisne 190 undermalene. Utgaven til landstøren tøk av netten av landstøren.fo og utgaven i bogaformen just kommet eisne. Dette var helt stort om landstøren og hva landstøren gjør, og eisne hvordan viktig det er at det var alle parster vi og i samfunnet. Tid lærere røkker ut til ødskolabøttene, tid lærere og leirere, og tid har eisene en fremmedgjørt og en avbryd at sette dette av dagskrav. Innskyld ikke om ødlene en gåan lærere der.